kan føle deg bedre ved hjelp av enkle matgrep. Det fordi byggeklossene i maten skaper god hjernekjemi. Gjennom et 4-ukers kurs med videoer, tips og oppskrifter, så kan du lære deg de her matgrepene. Så kan du kjenne på mer glede, dempe uro, bedre konsentrasjon og hukommelsen din. Mange har prøvd og kjent god effekt. Prøv du også!